Mexaslange. Ferte den. Ja. Visste du at det var en fetisj for å bli skalla i skrettet av midget hookers? Hey, good work, people. Great job. Nice, we're still in business. Very well done. All of you. Very, very... Det passer veldig inn. That's the word I'm looking for. Vi vet jo at vi ikke dør, sant? Ja, Sivert, Kristian og meg. Vi må faen Sindre trett så allerede det en gang. Before we remove Professor Rashkovsky from his unwelcome stay in prison, we've got to clean up a few other loose ends pertaining to the case. Yes, it's a killing, but no, it's not it's a killing. Moral at all. Just lawyers. Well, the professor's old business associate and two lawyers, but really it's all the same. I mean, I always say, if you can't kill a couple lawyers to bend the law to your will, then who can you kill? Oh, here they are. Gavin Vandeloup and Josh Sherman. Get them on the way to City Hall, get the documents they're carrying. Business partner is Dima Popov. Extremely rich, extremely paranoid, and extremely horrible. Don't cry for this guy, no one else will. He's renting a place up in Richmond Glen. Just him. And a huge security team. Get close to him. Take okay, him down. Okay, after that, we should be ready to go. I'm out. I think he's listening, aren't he? God. Oh. Men så vi får ikke lov å gjøre heist ennå. Hvorfor ser han på en damme med to der folk? Hvorfor vet jeg hvem du er også? Må det være Kristian? Hæ? Sjekk på linken hans indre nettopp sendte. Spør en tid tar jeg for å se hva som er galt. Hvem det var igjen, sa du, Sivert? Hæ? Hvem det var igjen? Hva heter Phoenix Marie? Hvorfor vet du det? Hva med deg? Ser du ikke kast? Det er fucked up, det er photoshoppet. Ja, det vet han, men jeg vet hvem det er som... Ja, det er Mora Tank Kristian. Ja. Høystein, jo. Come on, guys. vi var snassy, jeg er klar. Sivert, vi må gå sånn snassy. Du må fikse slipset ditt. Vent, må jeg være på team med han, Chris? Ja. You're going business, right? Ja, ja. Ah, business, ok. Hva faen? Den ser jo jævlig bra ut. Hvordan maske? De maskene her var jo bra. Ja, tar den, ok. Så proff ut. Jeg tenkte å play. It's Christian, please. Jeg gleder ikke på det laget. Ok, Chris. Ja, det er han frun, det er han som røyker på tegnet sin. The Moorhead, som på TV-tiden. Ok, så proff ut. Vi skal være med i sånne anime. Akkurat. Han er med. Helt da. Chris, går han bil da? Best work. Dette er min bil. Ok. Gud, ja. Vær så snill å flytte litt nærmere mye min. Lyda! Ikke runk mikken. Jeg runker mikken. Jeg kommer til å segge meg med deg. Hva? Åh. Jeg skal prøve å minne meg hjemme. Hva vi skal? Watching my beard. Ja, jeg gjorde det en gang der. Åh, ja. Jeg har fått andre laget sist. Da, kom straight to the bank with this. Da, da, da. Chris, kanskje jeg kan gå ut her og snøye på? Jeg er norske på. Ja, kjør jeg. Oppe i baketoppen her. Oh, mamma! Nailed it.
Ja, vi må til outworking. Skal jeg maske på nu, eller? Jeg hoppet ut for tidlig. Ja, masker vi på. Men du har ikke maske på, Sivert, kommer du til å bli sett. Hva long range sniper er for? Er han 50 kaliber? Tror du det er høy? Også en sniper. Så fucking awesome, jeg har vært. Ok. Kneel before me, bitches. Hva vi ser etter, egentlig? Åh, det. Så, ja. Hvordan er dagen din? Fint vær i dag, da. Ja, men det tror jeg ikke. Ja, men sånn er det. Der har vi de. Jeg tar den til venstre. Ok. Tre. Jeg tar den bakerste, da. Du tar den fremste. Ja, ok. En. Tre. To. Ok, gå! Shit! Åh, jeg bommer litt regn. Shit, vi må dokumentere dem. Vi har klart bilen, Sivert. Ok. Woohoo! Au! Det var en fette dum idé! Det var ikke så høyt! Why, Peter? Why? Det så ikke så høyt ut. Nei, det var like så greit, egentlig. Hvorfor er det? Jeg hadde klart å triggere alarmen hos. Det er vi også. Er dere i mansion og skal gjøre sånne ting? Ja, han har fulgt livvakten. Ja, det er artig. Jeg tror gud, nå snakker vi bare en igjen. Det er bare å ta ut en og en. Ja, jeg gjorde det. Jeg gjorde en igjen. Med silence åpent. Min sniper er super non-suspicious. Neida. Det er ikke lett å se den her. Åja, vi har suppressor på herene også. Den er ikke gullfarget og... Men sånn er det å være pimp. Pimp life. Thug life, jo. Ok, så vi henter dokumentene. Etter vi har skutt ned de fleste politibilene og sånn, så... Skutt ned politibilene. Bare, jeg skal ikke hoppe rett fremover. Denne stigen går helt ned. Nei. Okay. Åh, du bommer. Jeg tror det går an sånn at du mellomlander på etasjen under og så... Det var det jeg prøvde på, men... Jeg døde han. Så, ja da. Jeg tar han bak i sted. Ok. Hvordan skal jeg stekke han? Det har vi. Det der kan jeg ikke stekke. Men hvis jeg tar... Hvis dette skjer med ikke mic på, så er dette helt fucked. Ok. Klar. Ja. Ferdig. Gå. Jeg sa gå! Holy fuck! Sivert! Du sa at du skulle ta den bakerste, jeg tok den fremste. Ja, ok, vi skutt samme person. Det var feil. Shit, Chris, du må kjøre! Jeg tok den som var bakerst i stedet. Ja, nå vil jeg bare ta ut dokumentet. Ta cover fire der oppe. Nei, jeg glemmer, han er bare en fett retard. Det gikk rett. Klart dere det? Ja. Ok. Hvis dere ikke har noe annet, gjør så kan vi utfordre litt hjelp. Ja, vi kan bli på det her. Det er fett det er noe som politibiler og sånt der. Det er litt dårlig på selv for å se dem også, det er jo skuffelig. Er dokumentet oppe på trappa? Det var fett og godt aim. Den er til City Hall. Hva faen? Det var sykt. Han snublet når han skulle gå ned. Ok, Dak, jeg er nesten død. Jeg sprengte dokumentet han. Du må skyte de som skyter etter meg. Jeg har de. Jeg er så nært ifra å være død. Jeg trenger en bil. Ok. Bilen min står der, tror jeg. Where's your car? Shit. Så fette lite liv igjen.
Fuck. Go. Don't look back. Ok, vi trenger ikke hjelp likevel. Sikker. It's okay. Men den er sånn todelt, ellers når vi er ferdige så stekker vi til... Når vi er ferdige så tror jeg selv er høyeste byen. Vi klarer det. Den tar jo sånn setup mission 8 da. Fuck! Det er et pitt liten setup. Jeg tror jeg er ferdig med setup. Jeg tror det er også. Well, better event. Sounds like the locals have given up their pursuit. Good work, team. Man ser at politiet her er jo fette dum og lat. Ja, Amerika. Amerika, land of free. I'm the best. I'm standing on my god, finger in the air, suck. I'm the best. Timeless. Så, skal jeg spjobbe i morgen? Ja. Så jeg er hjemme sånn 11:30-ish, kanskje. Jeg må måle være om nå, og få spørsmål i basse på. Kristian skal ikke gjøre en dritt. Skal vi sortle en jager? Her står en bil. We arrived. Jeg skal bort i helga og male noe greier. Malt shit all the time. Du malte i fjor, så... Yay! Past. Ja. Oh. Yeah! Målet skal være best. Synes du sykt.